mange år har Guds folk vært bundet og fanget som lam i en innhegning. Vi har ikke kunnet formidle den kraft å være det lys som Herren har ønsket at vi skulle være på denne jord. Det er på tide vi innser at vi ikke bare er som lam for Gud, men at løven av Juda også bor i oss. Brølende lam sin visjon er å forløse hver enkelt trone inn i den trones tjeneste, hvor hver enkelt fungerer i nådegavene og har en bevissthet om at vi er kalt til å være disipler som har innflytelse og som preger vår omgivelse. Brølende lam har et kall til å gjenopprette den profetiske tjenesten i Skandinavia. Bibelen forteller oss at alle som tror på Jesus kan høre fra himmelen, og Bibelen oppmuntrer oss også videre at vi alle kan tale profetisk. Det å tale profetisk, det er egentlig å oppmuntre, trøste og løfte fram de andre. Personlig selv så har jeg faktisk opplevd mye fin undervisning og forkynnelse, men jeg har også opplevd at det har vært vanskelig å oppøve og komme inn i erfaringer på faktisk å høre fra himmelen og kunne tale profetisk. Det som ligger i Brølende Lam sin tjeneste, det er faktisk å utruste deg som hungrer, tørster etter å bli brukt av Gud. Først og fremst så har vi en tjeneste for de som allerede tror, for å utruste de slik at de kan komme ut da i sine tjenester og oppgaver for Gud. Guds nåde, det er egentlig Guds overnaturlige arbeid i og gjennom oss, der hvor vi ikke selv strekker til i det naturlige. Og vi har i hjertet å oppmuntre de gavene, og at vi hver enkelt tar i bruk de gavene. Men vi tror også det at vi har et hjerte og en tjeneste for søkende mennesker, mennesker som søker inn i Guds hus, for vi ser at det profetiske faktisk er med å vise mennesker at Gud ser dem, at Gud bryr seg om dem, og at faktisk Gud vet om deres livssituasjon. Og vi har sett at det profetiske også da kan bringe liv, kan bringe forandring inn i menneskers liv. Så vårt hjerte er nummer én, å utruste de hellige. Og nummer to så er det å betjene og velsigne mennesker med de nådegaver som han har gitt oss. Og også da kunne introdusere for mennesker som kanskje er søkende, at det finnes noe mer i det å søke Gud enn bare å gå på et møte og høre og oppleve noen ritualer, men at Gud ønsker å manifestere seg med sitt nærvær akkurat for deg. I tillegg til profetskole, seminarer og konferanser, så har vi også i vårt hjerte å få ut undervisning og oppmuntring via da både web-tv og legge ut også våre videoer da på YouTube. Den profetiske røst er et program hvor vi fokuserer på den apostoliske og profetiske tjenesten. Guds hjerte for deg er et program hvor vi har gjester i studio,
Vi spiller profetisk musikk og betjener gjerne innkomne forbønnsbehov. Toner ifra himmelen formidler oppmuntring gjennom ord og toner direkte lastet ned ifra Guds hjerte. Aktuelle minutter og tydetidens tegn fokuserer på det som er aktuelt og profetisk for og i denne tiden. Videre sender vi direkte fra våre seminarer, konferanser, møter og gudstjenester på profetisktv.no og via YouTube. Jesus sier at mine får hører min røst, og videre så forteller Bibelen oss at vi kan alle tale profetisk. Bibelen oppmuntrer oss videre til å jage etter agapekjærligheten og søke med iver etter nådegavene, så vi i større grad kan tale profetisk. Ja, faktisk så sier Bibelen at dere skal jage etter, med iver søke og tale profetisk. Og videre så ser vi i Guds ord at fast føde er for den som er fullmodne, det vil si de som gjennom bruk har oppøvd sine sanser til å skjelne mellom hva som er godt og ondt. Vi i Brølende Lam har i vårt hjerte å legge en bibelsk grunn for at du kan ta imot den hellige ånds gave og nådegaver, som er Guds arbeid i deg, der du ikke selv strekker til i det naturlige ved den hellige ånd, for at du da skal kunne høre fra himmelen og formidle profetier, det vil si oppmuntring, formaning og trøst, inn i andre mennesker. Så profetskolen, der legger vi dette bibelske grunnlaget for at troen kan vokse i deg, og så har vi aktiviseringer, det vil si at vi da oppøver det som er gitt oss av nåde, så vi kan vokse opp i modenhet i Kristus. Vi dekker mange forskjellige slags temaer på da gjenopprettelsen av alle ting, gjenopprettelsen av profetiske gaven. Vi fokuserer på de forskjellige tegnene som ligger i dåpen i den hellige ånd, de forskjellige nådegavene, hvorledes du kan høre fra Gud, formidle fra Gud, hvorledes forstå seg på symboler, drømmer og tyde dette, og fallgruver i det profetiske, hvordan du kan skjelne mellom en ekte og falsk profet, de ulike profetiske kanaler. Det er også viktig å finne dette som er de personlige negative trekkene som kan felle en profetisk tjeneste, og forståelsen på da de forskjellige profetiske funksjonene som både da profet og det med profetisk ånd og så videre. Alt dette og mer til underviser vi på profetskolen, og vi forløser deg ut så du kan virke med en trygghet i det å formidle tiltaler ifra himmelen.
På profetisktv.no finner du både link til aktuelle profetiske programmer. Du kan se web-tv 24 timer, 7 dager i uken, direkte. Du finner informasjon om oss og linker til andre deler av Brølende Lam sin profetiske tjeneste. Vår hjemmeside er www.profetisktv.no. Alle trenger oppmuntring til tider. Profetisk TV har gjort et samarbeid med Brølende Lam Profetskole, og vi kommer hver tirsdag klokken 7.19 til å ha oppmuntringsmøter. Altså, alle mennesker bærer på ting i sitt hjerte. Vi har kanskje en bagasje med oss, og vi trenger noen ganger å bli heiet fram og bli løftet opp, og faktisk kanskje ha noen som ser oss, hører på oss, og som kan be profetisk ned det som ligger i Guds hjerte for hver enkelt en. Så kom til våre møter, hvor vi har et fokus på Jesus Kristus. Vi har et fokus på ham som helbrederen, oppretteren, trøsteren, han som forvandler menneskers liv. Vi kommer til å ha et intimt, inkluderende fellesskap, hvor vi i selve møtet så kommer vi til å fokusere på det som ligger på Guds hjerte for oss som er kommet til samlingen. Vi kommer til å ha lovsang, tilbedelse, som er inspirert ifra Den hellige ånd, som går i linje med det som ligger på Faderens hjerte for hver enkelt en. I forbindelse med samlingen, oppmuntringsmøtet, så vil erfarne forbønnsteam ta imot deg som ønsker forbønn. Vi har egne forbønnsrom hvor vi da i team vil be for deg, betjene deg profetisk, hvor vi har et fokus på at du skal kunne passere målsnoren og motta seiersprisen, at du skal få styrke til det som Gud har lagt i ditt hjerte, og at du også skal kunne bli fri ifra lenker og bånd som har holdt deg nede. Hver tirsdag klokken 19.00 på Flesseberg gård i Øvre Eiker, mellom Mjøndalen og Vestfossen, har vi oppmuntringsmøtene. Du er varmt velkommen. På Utrustningssenteret 24-7 finner du oversikt over våre møter, profetiske konferanser og seminarer. Du finner også linker til aktuelle videoer som vi har lagt ut på YouTube. Vi forsøker også å bygge opp en webressurs med profetiske og aktuelle artikler, samt linker inn til våre konferanser og møter som vi holder. Besøk oss på www.utrustningssenteret247.no.
Profetisk TV ønsker å fokusere på de profetiske tider og kunne besvare noen av spørsmål som gjelder endetiden og tyde tidens tegn. Vi kommer derfor til å invitere salvede og kunnskapsrike personer som kan besvare mange av disse spørsmålene både her i studio, og vi kommer til å holde seminarer om dette temaet. Vi har et hjerte for deg som kanskje ser på profetisk TV eller har vært innom YouTube. Du som kanskje ikke kjenner Jesus Kristus. Du som ikke er sikker på om ditt liv skulle være over i natt. Hvor du vil ende. Så vil jeg bare oppmuntre deg. Hvordan kan du vite at du er frelst? Jo, Jesus sier jo det. Alle dem som tok imot meg, dem gav han rett til å bli Guds barn. I Johannes 3,16 står det, for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud lengter etter deg, Gud strekker seg ut til deg. Men det er altså to ting utifra skriften som er viktig for at du skal kunne bli frelst. Det er det ene at du tror i ditt hjerte at Jesus Kristus er Guds sønn. Og at du tror at han døde for dine synder. Og i Romerne 10:9-10 så står det, for dersom du bekjenner Herren Jesus Kristus med din munn og tror i ditt hjerte at Gud har oppreist Jesus ifra det døde, så skal du bli frelst. For med hjertet tror du til rettferdighet, og med din munn bekjenner du til frelse. Så skal du på en måte da for fred med Gud, så trenger du å tro i ditt hjerte at Jesus er Guds sønn, og så skal du tale det ut at han er din frelser.
I Romerne 3:23 står det, «For vi alle har syndet og mangler Guds ære. Det er ingen av oss som ikke har syndet, og det er synden som hindrer oss til å ha kontakt med Gud.» Og videre så står det i Romerne 6:23 at syndens lønn er døden, men Guds nådegave er evig liv i Kristus vår Herre. Derfor er det viktig at du omvender deg. Kanskje du har saker og ting som er din Herre i dag. Jesus, han er Herre. Han er konge. Så da kan du omvende deg fra dine synder, omvende deg fra det livet, og vende deg til Gud, og invitere Jesus inn i ditt hjerte, så du kan bli frelst. Jesus sier videre det i Johannes 3:3. Han sier at den som ikke blir født av vann og ånd, kan ikke komme inn i Guds rike. Så du må altså fødes på ny, og når du erkjenner det, at du er en synder, når du erkjenner det, at du ikke kan klare det selv, og du har da sett at Jesus er din Herre, din frelser, så du tror at han er Guds sønn, og har dødd for dine synder, og du da bekjenner det, da fødes du på ny. Og da vil også Gud gi deg kraft til å leve det nye livet med Gud. Det er ikke en intellektuell tro, men det er at du fødes på ny. Så la oss derfor takke Herren Jesus Kristus og proklamere han som Herre og frelser. Så kan vi kanskje be denne bønnen sammen, du og meg. Kjære Jesus, jeg takker deg for at du er Guds sønn som døde for mine synder. Takk at du sto opp igjen for meg, for at gi meg evig liv. Jeg inviterer deg, Jesus, inn i mitt hjerte, at du føder meg på ny. Jeg takker deg for at du tilgir meg alle mine synder. Herre, som du døde på korstreet, og all synd ble spikret på korstreet, så takker jeg deg, Fader, for at du renser meg fra all min synd, tilgir meg, og at du kommer inn i mitt hjerte, så jeg kan være en som følger etter deg. Takk at du fyller meg med den hellige ånd. I Jesu Kristi navn. Jesus, han regjerer i dag. Han er kongenes konge. Han er herrenes herre. Det er intet annet navn som frelse kan, og det navnet står over alle makter og myndigheter for at du skal kunne både bli frelst, født på ny, bli helbredet, gjenopprettet og satt fri, og ikke minst at du kan få den hellige ånd over deg, så du kan fylle livet ditt med det som godt er, og kunne leve ut den du er i Gud. Så lykke til, du som tar imot Jesus Kristus, og gi deg gjerne til kjenne ved at du ringer oss eller sender oss en e-post, så vi kan følge deg videre opp i Jesu navn. Thank you.
Du som blir inspirert og oppmuntret av profetisk TV, bli en partner med oss. Vi legger ned mye arbeid og ressurser for å bringe ut det apostoliske, profetiske til deg. Vi oppmuntrer deg derfor til å bli en partner med oss, du som kjenner at du blir velsignet av profetisk TV. Stå sammen med oss i dag og bli en partner. Gjennom at du som blir oppmuntret og inspirert av profetisk TV står sammen med oss som partner, så hjelper du oss til å fortsatt kunne sende inspirerende, oppbyggelige, profetiske programmer på profetisk TV, både direkte og at vi kan legge de da ut på YouTube. Kontakt oss i dag for å bli en partner med oss, eller benytt det kontonummeret som du ser her på skjermen.